mellomtrykket, og i dag så skal vi spille Fortnite! Men vi skal ikke bare spille Fortnite, vi skal bare gjøre en liten challenge. Så hvis jeg går inn på settings her, og så går jeg inn på keybinds, så skal jeg ta og ta vekk alle mine keybinds. Og se hvor mange keybinds det tar for meg til å få et kill. Så jeg ser dere når jeg har tatt vekk alle keybindsene. Og da har vi kommet til bunnen, og dette her ser ikke bra ut. Jeg har ingen keybinds. Og jeg skal prøve å få et kill. Eller to, jeg vet ikke hvor mange kills jeg får. Så da er det bare til å komme inn i en liten solo-match. Så det var meg. Så jeg kan se det. Så det ser ikke ut som du kan... Da er det min game, det ser ikke ut som du kan ta vekk og se rundt. Så det... Vi bare holder opp til det. Jeg kan ikke svinge pickaxen min en gang. Jeg kan ikke danse. Hvis du tror du hører dette... Jeg trykker på keyboardet mitt. Det skjer ingenting! Hallo! Vanligvis har det stått spacebar, eller space, til å hoppe. Men det står ingenting! Og her nede! Og nede med, der som det var map, så skulle det stått keybindsene mine. Men jeg har jo ingen keybinds! Og det verste av alt, jeg kan ikke engang takke bussjåføren. Nei, så til disse her gjør alle samme challengen. Nei, vi er dumme, ikke vi? Ok, han livet oss. Men, jeg har noen folk som gjør challengen med meg. Yippie! Jeg er ikke alene. Hva gjør han alene? Jeg kan ikke bevege meg engang! En keybind, så det er... Det er i hvert fall en keybind fra sånn cirka 100 keybind. Ok. Vi kan velge oss en keybind. Vi kan ta noe for beveging. Bygging. Imot. Det er imot. Jeg kan ikke bevege meg eller skyte, men fy søren kan jeg danse. Jeg kan danse som en jente som skipper. Så kan jeg bare la det regne. Jeg ser dere. Da er jeg waiting for server. Come on. Okay, explore quickly by building your own stairs and bridges. Jeg ønsker jeg kunne gjøre det, men jeg kan jo ikke det fordi at jeg tok vekk de keybindsene. Ok, jeg kan ikke bevege meg eller slå. Men jeg kan kaste en ball. Gitt! Jeg kunne ønske at jeg kunne bevege meg med Ryder Pony, men jeg kan jo ikke det, for jeg tok vekk den keybinden, ikke sant? Ok, takk og pris. Nå kan jeg takke bussføreren. Jeg gjorde det rette. Men jeg kan fortsatt ikke bevege meg eller hoppe.
Han er svart og tror så ut mye som min navn. Ok, det er meg og han der andre blåslåren her, så det er sånn. Hei. Jeg kan fortsatt ikke gjøre noe. Jeg liker ikke dette. Kom igjen! Der går vi. Vel, vi får en ny keybind, og det er det jeg tenker nå. Jeg tenker kanskje vi kan få en movement keybind, kanskje. Hvordan det kan bevege oss. Men jeg vet ikke. Så vi får se. Kan jeg få laste inn i lobbyen, takk. Ny keybind. Hva vil jeg ha? Nei, jeg tar beveger meg. Kan jeg bevege meg igjen? Jeg får ikke hoppe ut av bussen, men jeg kan løpe. Veldig bedre, se sånn. Jeg kan ikke pick up. Opps, jeg har på auto pick up, men jeg kan fortsatt ikke bruke noe igjen. Ok, jeg kan ikke bruke, jeg må skru av auto pick up. Whoops! Sånn tilbake. Ok, jeg finner ikke ut hvor jeg kan skru. Ok, jeg finner ikke ut hvor jeg kan finne auto pick up, så vi får bare ha auto pick up, men jeg kan fortsatt ikke bruke noen av gensene. Men vi kan lage en til regel. Jeg kan ikke bruke noen av gensene som jeg auto pick up. Jeg må ha keybinden for å plukke opp før jeg kan bruke noen av gensene jeg plukker opp. Så jeg kan liksom ikke droppe E for å plukke opp. Ok, jeg kan... ok, noen har bygget en stor fisk. Ok. Jeg kan hverken skyte, eller hoppe, eller noe som helst. Men fy... Det var en jeg kan løpe. Men hva var det for noe? Det var en... Ok, jeg kan ikke sjekke. Jeg kan så mye ikke sjekke hva greie det var, men... Jeg har 12 sprint også. Nei, det er ikke noe. Ok, nå har jeg skrudd av auto pick up og auto run. Jeg kan bare gå. Ok, jeg kan ikke skyte eller noe annet, men fy søren, jeg kan løpe. Jeg kan, eller gå. Jeg kan jogge. Det er vel egentlig det beste ordet. Jeg må prøve å gå inn i stedet. Hallo? Ok, det tenkte jeg faktisk ikke på. Hallo? Hallo? Er det noen pirater her? Er det noen pirater her? Ta imot! Vi skal være beste venner, ikke sant, lama? Kunne jeg ikke kunne åpne lamaen? Men jeg fikk jo vært den keybinden. Oh, come on! Din svettige lille geit. Ja, vi får i hvert fall en ny keybind. Vil jeg ha... Da må vi i hvert fall ha en ny keybind, siden vi døde.
Men hvilken keyboard skal det være? Vil jeg ha sprint? Eller vil jeg ha fire? Nei, da kan jeg bruke pickaxe. Nei, jeg tar pickaxe. Hva kan jeg begynne? Da begynner jeg med pro her. Neste to jeg skal ta fantomene. Nei, ja, ja. Du. Jeg er veldig flink, jeg vet. Yes. Okay, now we're in the bus. Gjerne har jeg til. Så nå er det token opp. Jeg klarer litt nesten. Så nå så neste er token opp. Da skal jeg ha den, og så kan jeg se om jeg er i sirkel, eller... Så skal jeg prøve å overleve så lenge jeg kan. Hallo? Hvor er bussen min? Ok, bussen min er usynlig. Setting skibein. Token opp. Hvor er toggle map? Der er toggle map. Sånn. Nå er jeg inne. Jeg kan løpe. Ok, jeg tok på sprint på default, sånn at jeg, i hvert fall, gjør at, ja, det blir litt kjedelig hvis jeg bare kan gå sånn vanlig. Nei! Jeg kan sjekke mappet. Her er mappet. Det er lenge siden jeg har gjort nå. Så vi kan prøve å gå... Jeg vet ikke hvor det går. Ok, så, jeg hopper ut, og jeg kan bevege meg, så jeg skal prøve å komme med på meteoren, så prøve. Er det noe som jeg har hatt på? Nei, så skal jeg prøve å komme med på den meteoren. Nei, vi får lov. Jeg kan gå til Dusty Depot. Jeg kan prøve med... Nei, vi rekker ikke. Jeg kan prøve å gå til Dusty Depot. Det er... Interessant. Ok. Ok, da.
greit meg. Greit det. Vet du hva? Nå skal jeg ha pick-up. Nå skal jeg pick up guns. Nå skal jeg faktisk plukke opp pistoler. Men jeg kan faktisk ikke bruke det. R.I.P. Neste kill jeg får nå. Eller hvis jeg får kill. Eller vet du hva? Neste kill jeg får nå. Da tenker jeg det er greit. Tenk hva neste kill vi får nå, så det er greit. Enda av denne her med... Denne her challengen med trekkis, det... Pleier aldri å få trekkis, nesten. Eller, jeg får det kanskje i Team Rumble, men det er Team Rumble, da. Det er veldig enkelt. AAAAAH! Derfor, da lukker vi inn i kanskje siste... AAAAAH! Vent. Nei. Ok, jeg får bare ta keybinden inn i gamet, for jeg hadde glemt å ta keybinden. No one does that. Neida, jeg bare tuller. Vi går til 5 kills. Vi går til 5 kills. Jeg bare tuller. Vi bare går til 5 kills. Ok. Husk det. Settings. Keybind. Jeg må slå det opp. Slå det opp. Ok, nå lover jeg dere. Nå skal jeg ha hoppe. Jeg må ha en hoppeknapp snart. Hvis ikke så dør jeg. Ok, da er det settings, keybinds, jump, space. Å, takk. Klokken nå er litt mye. Jeg kan trekke skilt. Gitt! Mamma! Jeg kan jo skilte ned på. Ok, ja, det er sant. Ok, jeg vil gjøre hjertet bort. Nå kan vi få enda en keybind. I hvert fall. Move left, move right. Just sprint ned. Crouch. Target. Jeg vil gjerne ha måten at jeg kan sikte. Jeg vil sikte. Jeg savner å sikte. Se på klærne mine. My next victim. Okay, shotgun. Oh, double barrel. Jeg trodde de voltet den, nei. Okay, akkurat nå så trenger jeg noe skild. Jeg må skild! Okay, men nå har jeg en litt god shotgun da, veldig nærmere.
Wait, what? Okay, han tok og bare headshotet meg med den revolveren der. Det var, okay, jeg er forvirret. Men i hvert fall, jeg har ett kill igjen. Så det kan være at etter blir siste killet. Det får vi se, men jeg må ha en til. Ha på aim. Jeg håper jeg egentlig. Ja, target. Hva vil jeg ha? Kan jeg springe? Nei, jeg har ikke tanken. Crouch, crouch, crouch. Jeg vil gjerne crouch. Jeg har det bare setter meg ned. Det gøy, lille mann. Ok, da vinner. Da er vi klar for kanskje siste killet. Jeg er litt usikker. Men i hvert fall, hvis dere ikke har gjort det enda, husk å like det og abonnere. Jeg vet jeg har sagt det før, men jeg bare sier det veldig ofte, sånn at dere ikke husker det. Bare hvis dere ikke har gjort det før, så sier jeg like det og abonnere. Ja, så dere hoppe veldig høyt da. Ok, men i hvert fall, jeg tenkte jeg kan lande kanskje. Vet du hva? Jeg lander her. Det som alle andre kommer til å lande når de blir kakt. Kikk. Ut som jeg er i sirkel, og sirkel. Ok, murte. Veldig fint, pappa. Hvis jeg skal slå noe i hodet med deg, men det går ikke. Det går jo ikke an i Fortnite. Jeg må si det noen ganger. Fortnite. Ok. Da er det forskjellig. En revolver. Kan du tenke noe i hodet med deg? Sånn, litt chill. Come on! Ok, jeg er i cirka. Jeg minner søkken på! Skal jeg sjekke opp? Vent, hørte jeg noe. Jeg har bare en mekk. Ok, jeg tror jeg støkker det brettet. Jeg får ikke meg av. Spørsmål til dere der hjemme, sånn Fortnite-spørsmål. Hvilket sted har vært i Fortnite lengst, uten å ha blitt skiftet på, eller... Oh my god. Din lille sweatie! Ok, vi vet i hvert fall at jeg ikke må gå på et hoverboard eller noe sånt neste gang. Ok, nå neste keybinden, eller settingen jeg skal ha, det er... Jeg kan ta... Look at map. Nei, toggle inventory kan jeg da. Ok, da må vi bare queue opp til neste hjem. Ok, og da er vi inne i battlebussen, så nå er det
Så nå tenker jeg kanskje, hvor vil vi lande? Vi kan lande i Tilted Town igjen. Hva gjør jeg da? Så da gjør vi det igjen, fordi at, hvorfor ikke? Så dette her blir sitt, kanskje, dette her blir sitt kille, hvis det får et kille det helt tatt. Så da, er det bare å gjøre det til town, fordi det er amazing. No building, no breaking. To the face! Pump to the face! Oh, what's up? Oh my gosh! Every two kills! Man! Da får vi over 5 kills! Og da kan jeg bare si tusen takk for at dere så på! Husk, oi, lik, abonner og del! Så snakkes vi snart.